Dette er et eksempel på hvor nærme det er fra byen til naturen. Det vi ser nede her er Årvald Tonsenhagen. Langt bak der oppover mot Grorudalen. Riktig nok gått ganske bratt oppover her. Akkurat passert en av uteliggerhyttene som de brukte i gamle dager. Det står nå vel over den, en hylle over den. Og inni her har vi da helt fantastisk natur. Skal jeg holde munnen litt, så får du også høre lyden fra naturen. Jeg finner et sted å sette meg ned og ta fram matpakka og kose meg i sola. Det blir en knallfin dag.